Ja, nu er jeg i Strømstad og venter på ferier, som skal gå til Sandefjord klokken 16.30, tror jeg det var. Og nu har jeg kørt fra Anders Torp, Göteborg, op her i en smæl. Det er cirka 300 kilometer, og nu var det godt med en aldrig så liten hvil. Ja. Og nu husker jeg ikke engang koden til kortet mit, så nu var det vel på tide at det stoppet. Men uanset, det var himla fint alt. Ja, ja, ja. Hadde det veldig, veldig kjekt i Anders Torp og på Scandinavian Raceway. Ingen uheld på min side. Men ellers så krasjer folk som er kjørt ut for som fluer. Det var nesten 2 og 3 på hvert pass som gikk ut av banen. Godt av banen, kan du si, ja. Ja, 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 ja. Men sånn er det. Kjører motorcykel som man regner med litt av hvert. That's life. Sannelig vakkert her i Strømstad. Det er jo ikke lange bitene opp til Norge nå, de er heller.